Velkommen tilbake. 7. desember er her, og vi leser 7. kapitlet av Snesøstra. Vi dekket på i spisestua som hadde helt lilla vegger. Adventsrommet, sa Hedvig. Er det ikke fint? Jo, veldig. Har dere pyntet ferdig allerede, spurte jeg. For her var det også julepynt overalt. Papirengler fløy i vinduene. På lysekrona i taket var det festet rød sløyfe, og midt på bordet stod en diger adventstake med store kubbelys. Det var visst adventstake i hvert eneste rom her. Ferdig, nei, sa Hedvig. Det er mange steder i huset som ikke pynter ordentlig enda, og det er viktig at det pynter overalt. Vet du hvorfor? Nei. Det ville være veldig urettferdig om ikke doen ble pyntet når spisestua blir det. Kanskje doen ville blitt lei seg. Lei seg? Jeg måtte smile. Huset har følelser, tror jeg, hvert eneste rom. Særlig rommene her i Villa Kvisten, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, sa jeg. For Villa Kvisten var virkelig et sånt hus som levde. Jeg elsker å pynte, sa Hedvig. Jeg synes hver eneste minste lille krok av huset skal være fint til jul. Syns ikke du? Juleregel nummer 1. Det kan aldri bli nok jul. Selv bøttekottet skal pyntes. Jeg har en egen nisse som er satt der inne, sånn at man åpner døra for å hente noe så kjedelig som kosten, så glemmer man likevel at det ikke at det er jul. Sånn må det være, synes jeg. For julen er en sånn fin tid at det er viktig å huske på den hele tiden. Jeg nikket og tenkte på vår egen adventsstake som bare sto i kjellerboden. Hele resten av formiddagen tenkte jeg på den. Til slutt var det som om jeg ikke klarte å tenke på noe annet. Jeg sa ha det til Hedvig og skyndte meg hjem. Da jeg kom inn i døra, satt mamma og pappa med hver sin avis i sofaen. De hadde visst god tid, så det ut som. Mer enn god nok tid til å finne frem adventsstaken, tenkte jeg. Men siden de hadde tydeligvis glemt den igjen, skyndte jeg meg ned i kjelleren selv. Staken sto øverst på en hylle foran eska med juletrepynt. Den hadde rukket å bli ganske grå i løpet av året som hadde gått. Jeg tok den med meg opp. Innerst i kjøkkenskapet fant jeg messingpusser i fille. Jeg gnidde inn pussemiddelet, lot det virke litt, sånn som jeg hadde sett pappa gjorde, og så tørket jeg det av igjen. Nå kom den ekte fargen på lysestaken til syne. Jeg gnikket og gnei til jeg var sikker på at hver eneste grå flekk var forsvunnet. Så satt jeg staken midt på kjøkkenbordet og bare så på den. Sånn skulle den være, skinnende, gullende blank. Nå manglet jeg bare lys. Jeg rotet lenge rundt i kjøkkenskuffene før jeg fant en gammel pakke med stearinlys og en eske fyrstikker. Tidligere pleide mamma og pappa ofte å tenne lys, særlig om høsten når mørket kom. Men i høst hadde de nøyd seg med taklamper. Denne pakka måtte nok være fra i fjor. Lysene var hvite, men det fikk ikke hjelpe. Jeg tok ut 4 stykker og satte dem i staken. Det var litt vanskelig å få dem til å stå, men jeg støttet opp med sølvpapir, for det hadde jeg sett at pappa pleide å gjøre. Så tente jeg 3 av dem, og tok ett sted tilbake. Og bortsett fra at lysene var hvite og ikke lilla, så staken akkurat ut som den pleide. Det gikk et ørlite lyn av glede gjennom meg. Nå var det sannelig blitt advent her også. I det samme kom pappa inn i rommet. Han gikk mot kaffetrakteren for å fylle koppen sin. Han så visst ikke staken på bordet i det hele tatt. Jeg kremte høyt. Huff da, sa pappa. Har du blitt forkjølet? Neida, sa jeg. Husk å bruke skjerf da, sa pappa. Han løftet kanna fra trakteren og helte koppen halvfull, så gikk han mot stua igjen. Jeg kremte en gang til, høyere nå. Pappa stoppet og så på meg. Går det bra? Fremdeles oppdaget han ikke lysene på bordet. Den gamle pappaen min ville ha sett det med det samme. Han fikk nemlig med seg ting, særlig når jeg stod bak dem. Men denne nye kopien min var så sløv. Så sløv at jeg nesten ikke syntes han fortjente at jeg hadde pyntet til advent. Jeg svelget. Jeg har pyntet til advent, sa jeg, så fort jeg kunne, og pekte på staken på bordet. Å, sa pappa, se der, ja. Ja, sa jeg, se der. Hvor fant du den? I kjellerboden. Ja vel. Han trakk pusten. 3 lys alt. Ja. Og i morgen blir det 4, sa jeg. Tida går, sa pappa. Ja, sa jeg. Og du har funnet den selv? Dere hadde jo glemt den, sa jeg. Ja, vi hadde visst det, sa han. Så jeg ordnet det, sa jeg. Jeg har pusset den også sånn som du pleier. Fint, sa han. Fint, Julian. Men det så ikke ut som han mente det. For øynene hans var fremdeles helt fjern. Han rusket meg i håret, tok kaffekoppen sin og gikk ut i stua igjen. Jeg ble stående igjen der på kjøkkenet, alene ved siden av de 4 lysene i adventsstaken. De så trist ut, synes jeg, liksom ensom. Feil farge hadde de også.
Jeg skyndte meg å blåse dem ut. Røyken ble hengende igjen i lufta, blå og ekkel. Idiotiske lys, tenkte jeg. Idiotiske advent. Jeg gikk ut av kjøkkenet og opp på rommet mitt. Jeg slengte døra igjen etter meg, men det var ikke sikkert noen hørte. Så hiv jeg meg ned på senga og begravde hodet i puta. Jeg lå sånn med hele ansiktet trykket ned mot putetrekket, til jeg måtte snu meg fordi jeg ikke fikk puste lenger. Tenk på noe bra, Julian, sa jeg til meg selv, noe bra. Vanligvis når jeg pleide å finne på noe bra å tenke på, så tenkte jeg på julaften. Men nå nytte jeg ikke det, for jula var visst avlyst hjemme hos oss. Så kom jeg på Hedvig. Det snille ansiktet hennes, munnen som lo. Jeg prøvde å huske hvordan latteren hennes hørtes ut. Varm og vill på en gang, og det hjalp. Hedvig, tenkte jeg, hun har vært så snill mot meg. Det var på tide at jeg var snill mot henne også, at jeg gjorde noe som hun virkelig ble glad for, og jeg visste akkurat hva jeg skulle finne på. Jeg reiste meg fra senga, gikk bort til skrivebordet mitt og fant sparegrisen, for hvis jeg skyndte meg så skulle jeg akkurat rekke butikken før de stengte. Det var det 7. kapitlet. Kom tilbake i morgen, så leser vi kapittel 8.